Seksuell trakassering er et gjennomgående tema i appellen din i dag. Og MeToo har, det her er den første kvinnedagen etter MeToo. Tror du det MeToo-kampanjen har endret det norske folks oppfatning om feminisme? Absolutt. Jeg tror at det at man bare samles rundt et tema, ikke sant? For vanligvis er det masse, alle vi har så mye å si, alle vi har så mye å kjempe for. Så man, når man da finner noe sånn stort som alle kan stille seg bak, så blir det en enorm stor tsunami av følelser og styrke. Og ja, det bare gir oss noe mer da. Tror du det kommer til å være et skille før og etter MeToo? Ja, det har jo allerede vært det i forhold til hvordan vi reagerer på ting, men om det blir å vedvare, det er jo fortsatt en jobb, det er konstant noe som arbeides for. Det er jo ikke sånn at når alle dem som har gått for oss har gjort en kvinnekamp, så var det over. Fortsatt er liksom retten til egen kropp, prevensjon, abort, sånne ting er jo noen kamper som vi må ta om og om igjen, som de før, generasjoner før oss har måttet kjempe om. Så jeg tror ikke bare for at, nå har vi tatt opp seksuell trakassering, så er vi ferdige. Det må jobbes med konstant. Sett bort ifra seksuell trakassering, hvilke utfordringer tror du de største vi står over for i likestillingens kamp nå i dag? Hei, unnskyld, jeg heter. Hvilke er de største utfordringene bort ifra seksuell trakassering vi har for likestilling i dag? Det er jo rettssikkerhet for kvinner og barn, som jeg tenker er ekstremt viktig å ta vare på. Det skal ikke være sånn at kvinner skal være mest redde for å bli drept av partneren sin. Voldtektssaker hvor en døv mann får formidlet et år fordi at han ikke hører at hun overfalt i Slottsparken, ikke hørte at hun sa nei. Altså, en mann får formidlet dommen fordi at hun voldtatt var jo prostituert. Altså det er hele tiden som du hører sånne historier, og lagmannsretten feiler jo om og om og om igjen. Det er liksom, de blir dømt i retten, og så blir det lagmannsrett, og så blir de frikjent. Så det tar tre måneder før noen liksom intervjuer noen, eller liksom har dem på, hva det heter når du er så til sånn. Altså, herregud, etterforsker saken. Det går tre måneder fra en voldtekt, det går jo ikke. Hva synes du våre folkevalgte har gjort for å bedre rettssikkerheten for kvinner? Synes du det har gjort en god nok jobb? Nei, overhovedet ikke. Men det er som alt annet. Det må kjempes for hele tiden. Man kan ikke sove. Og så må man bare høre, eller håpe at de hører til slutt. Det går jo ikke an. Vi kan ikke leve. Norge skal være verdens beste land. Da må det ikke bare bli økonomisk. Vi må være det emosjonelt og i forhold til sikkerhet og lov og regler også. Helt til sist, hva synes du om å være her på, og holde appell her på kvinnedagen på Youngstorget i dag? Du, jeg skal være helt ærlig, jeg visste ikke at det var så sinnssykt stort, så jeg ble liksom paff og fikk liksom, ble ekstremt nervøs, men det er jo en, hjertet mitt fylles opp av kjærlighet, styrke og håp, og det, jeg elsker kvinnedagen, og det her var meget stort å være med på. Takk skal du ha.